I dag skal jeg lage mat til Theos poolparty. Hei og velkommen til nok en episode av Stian og Theo leker med maten. I forrige episode lagde jeg romantisk middag til mamma og pappa. Og det var helt fantastisk, det må jeg bare si. Det håper jeg du gjør hver uke. Ja, men i dag skal pappa lage middag til meg. Ja, skulle jo bare mangle, og du har ønsket deg poolparty middag. Så da regner jeg at du har invitert noen på poolparty. Ja. Hvem har du invitert? Daniel. Turnkompis Daniel, og vi har allerede gjort klart det drinkene til han kommer. Men du aner ikke hva jeg skal lage til deg. Nei. Her kan vi se hvordan det gikk da Theodor skulle handle ingrediensene som jeg skal lage til å lage dagens poolparty-middag. Da skal jeg handle tingene som pappa har skrevet ned på lista. Jeg har aldri handlet i butikken alene før, så jeg ganske spent om jeg finner alle tingene. Men vi prøver. Tandoori-krydder står det her. Der, ja. Tandoori-krydder. To laksefiler. To, kanskje vi går for de her, ja. En og to. Her er det mango. For å kjenne at avokadoen er moden, den må være litt myk. Og det var jo den her. Så da bruker vi den. Koriander. Skal vi se. Koriander. Vårløk. Her. Lime. Hvitløk. Dette er grunnen til at jeg alltid handler med foreldre. Sjekker ikke opp til ting, vet du. Mayonnaise. Skal vi se. En kurv med jordbær. Så bare en kurv. Vaniljeis. Her, vet du. Sjokoladepionett. Her. Ja, det er også langt å gå. Popcorn. Det siste på liste er melis. Sånn. Melis. Jeg har veldig trua på popcornen, men jeg er litt usikker på laksen. Kanskje det skal bli laksesalat eller noe sånt. Men jeg gleder meg. Ja, du virker ikke helt skråsikker på hva du skulle få til middag. Men nå har jeg altså lagt det foran deg her. Hva tipper du at jeg skal lage? Så kanskje laksesalat? Laksesalat? Men det var ikke så dumt tippa. Det er det ikke. Ja. Da, helt perfekt. Da ringte du på døra. Det er vel Daniel, tenker jeg. Skal du ta med disse drinkene? Og så kan dere egentlig bare starte poolparty. Det jeg skal lage til gutta, det er tandoori lakseburger. Han er ikke noen sånn veldig glad i laks. Det er høy risiko, men vi må jo bare prøve. Og så kommer jeg uansett til å ro det i land med en dessert som jeg vet at de kommer til å elske. Da begynner vi også med dette fantastiske stykket med laks. Det tar jeg og skjærer i små firkanter. Så tar vi litt grann av salt. En liten klype sukker. Tandoori krydder, og så gjentar vi det på andre siden. Mangoen skjærer jeg i små terninger. Og avokadoen skal vi bruke til å lage en liten avokadomiks, nesten som en guacamole. Litt lime sammen med guacamole. En neve koriander. Så litt vårløk. Som jeg da bare moser sammen. Sånn. Da er den chunky og fin. Jeg skal bare lage to ganske tynne skiver. For jeg har sånne fine utstikkere, som jeg også skal bruke senere. Men man må ikke ha en sånn for å kunne lage denne retten. Da bare lager jeg en fin runding. Hello! Da bruker jeg bare litt helt vanlig olivenolje. Så legger jeg disse oppi. Så skal jeg kutte opp to fedd med hvitløk. Og disse hvitløkene skal bare gi aroma til laksen når jeg steker den. Så egentlig så kan jeg putte skall og alt oppi sammen. Og så har jeg disse formene. De putter jeg litt på siden. Og så legger jeg disse i bunnen av disse. Da har vi litt godt smør. Og sammen med det, de to hvitløksfeddene, så er det hovedpersonen i trilleren.
skal rett og slett bare få en, den litt sånn fine karamelliserte hinnen på hver side. Og så skal de være akkurat gjennomstekte, men nesten rød i midten. Så begynner vi å fylle opp burgerne våre. Og så er det da den nydelige gule mangoen. Så nå skal jeg lage veldig enkel chili majones. Og nå jukser jeg litt. Bruker vanlig mayo. Og så har jeg en asiatisk chilisaus. Som jeg skal røre sammen. Litt chili majones. Ser det litt som palmet ut, eller? Nå er det altså å plassere hovedingrediensen på. Da er det å dra av formen forsiktig. Og der har vi altså en tandoori lakseburger. Hallo gutta! Har dere det bra, eller? Ja. Ser ut som dere koser dere greit? Her får dere hver deres tandoori lakseburger. Det var det. Det var ikke så lett å gjette seg frem til det, Theodor. Så bon appetit. Spis. Håper dere liker det. Vi satser på at det er godt. Kos dere. Laksen var veldig god. Ikke sant? Da skal jeg lage deilig dessert til gutta, som jeg har kalt for Tivoli-dessert. Vi skal selvfølgelig bruke litt deilig jordbær. Altså, norske jordbær. Det finnes jo ikke noe bedre på smak. Men likevel skal vi gjøre et lite triks for å få jordbærene til å bare smake enda mer fantastisk. Det vi skal gjøre, vi skal begynne med å lage litt limesukker. Da tar vi rett og slett en lime. Så tar vi og rasper litt her. Som vi da jobber inn i sukkeret med hendene. Det lukter så godt. Så tar vi limesukkeret og strør det over jordbærene. Se på det der da. Blande limesukkeret litt rundt popcorn. Og så har vi litt melis. Og dette høres litt rart ut, men det er utrolig godt. For det er litt salt, og det er litt søtt. Og det vet vi funker godt sammen. Og så griser vi litt. Alt som faller på siden er lov å spise. Det er så godt! Da starter vi med jordbærene nederst. Da tar vi litt deilig is. Så tar vi litt popcorn. Har vi litt sånn gøyal sjokolade. Men noen ganger så må vi unne oss en bare deilig, deilig dessert. Da løper jeg til gutta før det smelter. Da gutta, da er det tivoli dessert til dere her. Og det er jo så godt og varmt, så det er bare å spise før isen smelter. Bon appetit! Kos dere! Skikkelig godt! Ja, gutta, hvordan var desserten? Den var kjempegod! Så bra! Det er min nye favorittdessert. Nye favorittdessert, så bra! Dere er happy med poolparty-maten? Ja. Stråle. Ja, men da tar jeg på meg badebuksa, så blir jeg med. Og vi ses i neste episode, håper jeg. Ha det godt, Senga! Ha det!